Hei og hjertelig velkommen til en ny Compose tutorial. Mitt navn er Alexander, og i dag skal jeg gi deg en introduksjon i hvordan man lager PDF-templat i Adobe Acrobat Pro. Dette blir del 1 av 3 tutorials i første omgang, hvor vi skal se på hvordan man lager et veldig enkelt templat, og hvordan man kobler dem til prosesser i Compose. Del 2 og 3 vil ta for seg mer kompliserte templat, med fritekst og blant annet radioknapper. Så, først og fremst, hva er et PDF-templat? Et PDF-templat er en PDF som tillater deg å fylle ut informasjon. Det er ikke som et Word-dokument hvor du kan endre innholdet som du vil, men heller angitte feltertyp, disse blå feltene, hvor du kan fylle ut feltene manuelt. I Compose har du mulighet til å laste opp dine egne PDF-templat og fylle ut feltene automatisk med data du samler i prosessene dine. Så la meg vise dere hvordan det gjøres. Selv om vi ferdiggjør PDF-templatet i Adobe Acrobat, så bør du starte i et tekstredigeringsverktøy som Word eller lignende når du lager innholdet til PDF-en. Det er mye lettere å forme innhold i Word enn i Acrobat. Gjennom hele videoen kommer jeg til å ta utgangspunkt i at vi skal lage en slags skolemeldings-PDF som skal plukke opp informasjon som navn, adresse etc. fra en spesifikk skole i Norge. Alle filene jeg bruker i denne Compose-serien er det forresten en link til i videobeskrivelsen. La oss lagre denne som en PDF. Når du kjører en PDF gjennom Acrobat, har den en funksjon hvor den gjetter hvor du ønsker å ha blå utfyllingsfelter, basert på hvor du har satt understreker og ruter i PDF-en. Acrobat treffer derfor desidert best når du oppgir feltene i form av en tabell, slik som her. Så åpner vi PDF-en i Adobe Acrobat, ikke i Adobe Acrobat Reader, for da vil du ikke ha mulighet til å redigere PDF-en. Og slik ser grensesnittet ut. Hvis vi nå trykker på rediger, så ser vi at vi har mulighet til å redigere det tekstlige innholdet, men unngå det hvis du trenger å gjøre større endringer i PDF-en. Da vil jeg heller gå tilbake til Word og lage en ny PDF. Hvis vi heller nå trykker på flere verktøy, og scroller ned, og trykker på klargjør skjema, så vil vi kunne legge til blå utfyllingsfelter. Trykk på start, og da gjetter Acrobat på hvor du ønsker blå felter, og setter dem inn automatisk. Her ser vi at det var ganske så spot on. Vi fikk et ekstra skolefelt ved titlen som vi ikke trenger, men da kan jo jeg vise dere at man endrer størrelsen på feltene ved å klikke og holde inne de blå kvadratene, og at du kan, når du har markert feltet, at du kan kopiere feltet med Ctrl eller Command C, og lime inn kopien med Ctrl eller Command V, og flytte det rundt ved å holde inne venstre musknapp. Og fjerne felter ved å markere og trykke Delete. Men jeg anbefaler å være litt forsiktig når dere markerer feltene. Når man trykker, kan man ha uflaks og plutselig flytte på feltene, og spesielt i offisielle dokumenter er det viktig at teksten er formatert pent. Så la oss trykke angre, Ctrl-Z, for å få feltet tilbake. Og så ser vi på høyre side da, at her er en meny hvor navnet på alle feltene ligger. Så her kan du trykke på dem og markere dem uten å risikere å flytte dem ved et uhell. Så, hvordan skal vi sørge for at disse feltene blir utfylt med riktig informasjon fra tjenesten vår i Compose? Svaret ligger i navnene eller aliasene som disse feltene har. La meg vise dere skjema i Compose som skal samle inn informasjonen som skal puttes inn i PDF-en. Jeg har laget et skjema og en prosess på forhånd, og hvis vi går inn i skjema og i byggeren, så ser dere de samme feltene som i PDF-en. Måten vi kobler informasjonen fra skjema til PDF-en er at aliasene til skjemafeltene er de samme som navnene på de blå feltene i PDF-en. Så vi har markert ID-nummerfeltet, så skriver vi inn et alias for hvert felt. ID her, navn, og resten av feltene har jeg allerede fikset. Og det som er viktig å vite når du lager alias, er at slik Compose er bygd opp, så må aliasene begynne med liten bokstav, og kan ikke ha spesielle bokstaver som for eksempel æ, ø eller å. Så hvis vi går tilbake til Acrobat og dobbeltklikker på feltene i menyen til høyre, så endrer vi navnet til aliasene vi valgte i skjema. Slik. Da har du teknisk sett et PDF-templat du kan koble opp til tjenesten, men hvis du gjør det nå, så vil du få en PDF som ser ish sånn ut. For vi har ikke bestemt fonten eller hvor stor teksten skal være i feltene, og som standard bestemmer skriftstørrelsen automatisk i feltene ut fra hvor store feltene er. Så la oss høyreklikke på en av feltene, trykke egenskaper øverst, gå i font utseende, og endre font og skriftstørrelse til det du har brukt i Word. Her i min PDF var skriftstørrelsen 12, og fonten var Verdana. Og slik som Acrobat er i dag, jeg bruker 2020-versjonen,
så må man stille inn dette manuelt selv på hvert felt, med mindre du legger inn noe egen kode, og det er helt dårlig i huet, spør meg. Hvis du bruker en nyere versjon, prøv gjerne å google om de har lagt til en funksjon hvor du kan bestemme standardinnstillingene for skrift, for du vil spare en del tid, spesielt i PDF-templat med mange felter. Når vi er ferdig, trykker vi på lagre-ikonen i venstre hjørne, og vi kan lagre det i samme mappe, kalt templat for skolemelding, så la oss koble det opp mot prosessen i Compose. Hvis vi går inn og først lagrer skjemaet hvor vi skrev inn aliasene, og lager en ny versjon, så går vi tilbake i tabellmappen. Og hvis mappen ikke er markert, marker den, og trykk på last opp PDF-mal. Jeg liker å kalle det templat, siden en mal kan være så mangt, men trykk på velg fil, og velg templatet vi nettopp lagret, skolemelding.pdf. Den kan godt hete det samme, og ferdig. Da er vi klare for å koble skjema og PDF-en inn i tjenesteprosessen. Gå inn i prosessbyggeren, og her ser dere at jeg har laget en kort og enkel prosess med et startpunkt som fyrer i gang skjema, etterfulgt av en PDF-malaktivitet, en e-mailaktivitet hvor den ferdig utfylte PDF-en sendes til en spesifikk mailadresse, og så at prosessen stopper. I skjemaaktiviteten trykker vi på bla gjennom, og velger skjemaet vårt, og riktig versjon hvis du har versjonert flere ganger. Og i PDF-aktiviteten, som tilsvarer PDF-mal-aktiviteten i aktivitetsmenyen til venstre her, trykk bla gjennom, velg skolemelding vi lastet opp, og siden vi skal koble til feltene i PDF-en, så tar vi en råsjans på at vi skal trykke på den grønne koble til felt i PDF-knappen. Her har du mulighet til å koble PDF-feltene manuelt til skjemafeltene, uavhengig av hvilke alias du har valgt, slik. Men hvis vi trykker på koble automatisk via alias-knappen, så kobler feltene seg automatisk via aliasene du har valgt. Noen av knappene her har heldigvis veldig intuitive navn. Men fra spøk til alvor, å matche alias med feltnavnene i templatene du lager anbefales, for det vil spare deg mye tid. Til sist, måten du legger til PDF-en i mailen er å gå i vedleggsfanen i e-mailaktiviteten og legge til et nytt vedlegg. For å velge kilden til vedlegget, klikk bla gjennom, velg PDF-aktiviteten, OK, bestem om du vil gi PDF-en et nytt navn eller ikke, og så lagre kladden. Opprett en ny versjon, og la oss kjøre prosessen. I dette skjemaet bruker jeg faktisk integrasjonen mot API-et til Nasjonalt skoleregister som vi lagde sammen i forrige Compose tutorial. Link til den ligger i beskrivelsen under. Så det er den som automatisk henter ut all informasjonen når jeg skriver inn skole-ID-nummeret. Mer skulle ikke til, og da skal jeg få en mail ganske så... There we go! Det er dette som er så boss med Compose. For ikke bare slipper brukeren å fylle inn PDF-en direkte, men med en enkel integrasjon trenger brukeren kun å fylle inn 10% av det de egentlig hadde tenkt. Og vi åpner vedlegget og ser at det her ser dugelig bra ut. Skolenavn og ID-nummeret kunne kanskje vært litt lavere, men den justeringen er enkel å gjøre i Acrobat. Så det er slik du lager de enkleste templatene i Compose. I neste del tar vi en titt på PDF-er med fritekst. Trenger arbeidsplassen en varslingsløsning? Compose tilbyr en sikker og anonym varslingskanal, både som hyllevare og spesialtilpasset dine behov.